Velkommen til studio direkte denne varme lørdagen her på Østland i hvert fall. 4. september. Og vi gleder oss over at vi får lov å bo i et land som Norge med fjell og dal, fjord og fjell. Og vi er jo i den situasjonen dere at vi er, vi som er frelst, vi har vunnet dobbelt i lotto vi, fordi som jeg sa, vi er frelst, og så får vi bo i Norge. Og vi bare ber for dette landet, og vi ber ikke minst for det stortingsvalget som ligger foran. Men nok om det nå. Jeg vil gjerne presentere gjestene mine i kveld. To spennende og interessante gjester. Den første som er ute her, eller som kommer inn, for å si det, i studio her, rettere sagt, det er Gordon Tobiassen. Og han er godt kjent her på kanalen. Han har mye å fortelle i kveld. Og vi vet han er gift med Unni, og jeg er sikker på at Unni sitter og følger denne sendingen i kveld. Så vi gleder oss til å få del i hva som Herren har lagt på Gordons hjerte, og vi vet han har en helt spesiell tjeneste for denne tid. Og den andre gjesten i kveld er Arild Knedal, som er gift med Else, som heller ikke er med i studio her i kveld, men som helt sikkert følger oss på TV i kveld. Så Guds velsignelse til både deg, Else, og til deg, Unni. Så dette blir en herlig kveld. Arild, han skal synge egne sanger fra studio. Først ut, altså Gordon Tobiassen, så kommer Arild inn. Og vi skal også etter hvert i den tredje time ta for oss bønneemner. Så dette blir en spennende kveld. Du kan sende inn ditt bønneemne på sms med kodeord bønn til 2210. Og det sitter også noen, vi har ikke mange på telefon, men vi har noen. Og da ringer du 32 21 13 13. For bønnebegjær. Men jeg kjenner også at jeg skal gi deg mulighet som ikke er partner med oss i TV Visjon Norge til å bli en helt ny partner i kveld, eller koble deg på om du har vært av for en tid av forskjellige grunner. Da er det også en SMS-tjeneste med kodeord partner til 2210, og du kan også ringe det samme telefonnummer 32 21 13. Det er ikke mange som sitter på telefonen, så vær tålmodig, så ringer du på igjen om du skulle være opptatt. Men nå gleder vi oss til at Gordon Tobiassen straks skal dele Guds ord med oss, men før det, Randi Filtvedt Johansen synger Kjærleken segrar. Guds fred og god kveld i stua i de mange tusen hjem som vi når inn i kveld. Andagsordet som vi skal dele, vi skal løfte fram kraften og makten i navnet Jesus Kristus. Maria fikk beskjed fra engelen i Matteus 1,21. Du skal gi ham navnet Jesus. For han skal frelse sitt folk fra deres synder. Jesus, det betyr frelser. Men Jesus fikk et navn til, Kristus, som betyr den salvede. Så Jesus Kristus, det er et salvet navn. Jeg har undret meg over i lang tid, og spesielt siste 1-2 årene, når jeg har reist rundt, jeg synes bare det har tiltalt i mange menigheter. Når jeg har hørt på vitnesbyrd, jeg har hørt på innledning, jeg har hørt på forkynnelse, så har jeg undret meg over hvorfor nevnes navnet Jesus så lite i vitnesbyrd, tale og sang i dag. Det må være noe som gjør dette. Jeg tror vi vet jo at når det gjelder islam, de har navnet Allah på Gud. Og muslimene, de sier jo flere ganger for dagen i sin bekjennelse, Allah har ingen sønn født av en jomfru, eller født av en kvinne. Men vi vet at her skiller islam og kristendommen. Her er det tydelig skille. For vi kjenner Johannes 3,16, at Gud er for så har Gud elsket verden, at han gav sin sønn den
enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men ha evig liv. Så muslimene, de fornekter Jesus, men vi som er frelst, vi har tatt imot han, og vi vet det er Jesus som er veien, sannheten og livet. Og det er klart, nå jeg stadig hører mennesker som i sin beste mening sier, ja, vi tror på Gud. Gud frelste meg. Gud bønnhører meg. Gud leder meg. Gud velsigner meg. Så er det sant på en måte, men hvor blir Jesus av? For det er Jesus som er veien. Han er veien til Gud. Og det er Jesus som er sannheten, og det er Jesus som er livet. Som jeg sa, Jesus Kristus er et salvet navn. Og i Johannes det 17. kapittel, vers 3, så står det, dette er det evige liv, at de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og ham du utsendte, Jesus Kristus. Johannes sier, loven ble gitt ved Moses, men nåden og sannheten, den kom ved Jesus Kristus. Og da er det viktig at vi ser på hva er det vi har fått i dette navnet. Vi har frelse. Vi har framtid. Vi har håp. Vi har legedom. Vi har alt det som vi trenger for himmel og jord, sier sangeren. Det er gjemt i det ene ord, Jesus. Efeserbrevet 1,3 sier, lovet være Gud, hva er Jesus Kristi far, han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen. Og så sier han mer, i Kristus Jesus. Der er det du har denne velsignelsen. Så det er viktig å se hvem jeg er, hva jeg har som kristen. Vi vet, etter Jesu død, og Jesu oppstandelse, så gav Jesus sitt navn og sin autoritet til sine etterfølgere. I hans navn så arvet disiplene alt hva Jesus hadde selv fått av sin far. Og vi vet, disiplene, de ble utrustet med den hellige ånd og kraft, og de skulle få være med når de ble utrustet pinsedag, og være hans vitner for å forkynne og proklamere dette herlige navn og disse bibelske sannheter utover. Og pinsekraften fikk de ut fra Jerusalem, videre ut til Samaria, og denne kraften har spredt navnet Jesus ut over hele verden. Og vi kjenner denne sangen som ble århundres BDU-sang. Navnet Jesus blekner aldri, tæres ei av tidens tann. Navnet Jesus, det er evig, ingen det utslette kan. Det har bud til unge gamle. Og så står det, skyter stadig friske skudd. Det har evnen til å samle alle sjeler inn til Gud. Og så lyder det i sangen. Navnet Jesus må jeg elske. Det har satt min sjel i brann. I det navnet fant jeg frelse. Intet annet frelse kan. Dette var det Peter kunne si i Apostlenes gjerninger 4. Der finnes ikke frelse i noen annen. Det er heller ikke gitt noe annet navn under himmelen ved hvilket vi kan bli frelst enn navnet Jesus Kristus. Og derfor er jeg så glad for, når vi leser i skriften, vi kunne ha trekt fram mange steder, det tillater ikke tiden, men vi kjenner tilfellet i Apostlenes gjerninger 9, hvor Peter sier til en spesiell person som heter Aeneas, Jesus Kristus helbreder deg, stå opp, sier Peter, og res sengen din, og straks sto han opp. Hva var det som helbredet Aeneas? Var det Peter? Nei, det var Jesus Kristus helbreder deg, var det Peter proklamerte. Vi har i Apostlenes gjerninger 3, der har vi denne mannen som var lam, som hadde ligget ved den fagre tempeldør der i tempelet, og mange hadde gått forbi. Og så stopper da Peter opp ved denne tempeldøren, og så ser han på denne mannen, og så sier han, sølv
og gull, det har vi ikke. Men, sier han, det vi har, det gir vi deg. Og så sier han, i Jesu Kristi Nazarenes navn, stå opp og gå. Og hva skjedde ved dette navn og denne personen som ble proklamert? Jo, da kom styrke i hans føtter, og så står det, han sprang opp og sto og gikk omkring og lovpriste Gud. Og hele folket så han gå omkring og love Gud. Var det Peter som gjorde det? Nei, det var Jesus som virket igjennom Peter. Og derfor står det noe veldig fint i den forbindelsen, hvor Peter sier i vers 13 i dette kapitlet, Abraham, Isak og Jakobs Gud, vår fedres Gud, så står det, har herliggjort sin tjener Jesus. Han som der forrådte og fornektet for Pilatus da han dømte at han skulle løslates. Men det var Abraham, Isak og Jakobs Gud, vår fedres Gud, som ble herliggjort ved at denne lammemannen ble reist opp i kraften av navnet Jesus Kristus. Johannes, han sier det. Alt dere ber Faderen, skal jeg gi dere i mitt navn, sier Jesus. Og så sier han i vers 24, Johannes 16, hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn. Be og dere skal få, for at deres glede kan være fullkommen. Så Gud har lagt frelse, helse, fremgang, visdom, makt, ja, all åndelig velsignelse er lagt ned i navnet Jesus Kristus. Vi kunne løftet fram mange ting når det gjelder denne verdens Gud som forblinder. Og han er ute for å underslå disse sannhetene. Og vi vet at åndskreftene, de negative og destruktive, disse onde åndskreftene, de ønsker ikke at navnet Jesus Kristus skal proklameres både i våre vitnesbyrd, i våre menigheter og fra våre talerstoler. Men når Jesus blir opphøyet, hva sier Johannes, da drar han alle til seg. Så la oss løfte blikket og være med og løfte opp Jesus Kristus i denne tid. Efeserbrevet 1, vers 20 sier, det var denne kraften han viste på Kristus, da Gud reiste han opp fra de døde og satt han ved sin høyre hånd i himmelen. Og så sier han, over all makt og myndighet, over alt velde og herredømme, over hvert navn som nevnes, ikke bare i denne verden, men også i den kommende. Og så står det så fint, alt la Gud under Jesu føtter, og gav ham som hode over alle ting til menigheten. Og går du til Filippenserbrevet, så sier Filippenserbrevet, derfor har Gud høyt opphøyet Jesus Kristus, og gitt han det navn som er over alle navn, for at i Jesu Kristi navn skal hver kne bøye seg, dere som er i himmelen, på jorden og under jorden. Og hør hva det står mer. Og hver tunge skal bekjenne at Jesus Kristus er Herre til Gud Faders ære. Så vi kjenner at det er nødvendig i denne tid å løfte fram navnet Jesus. Romerbrevet 5,17 må vi også ta med. For om døden kom til å herske ved den ene, fordi den ene falt, altså det var Adam, hvor mye mer skal da de som mottar nådens og rettferdighetsgavens overstrømmende rikdom leve og herske ved den ene Jesus Kristus, og jeg sier halleluja. Og da har vi en annen sang som vi skal avrunde med. Og denne sangen blir av og til sungen ved spesielle anledninger. Den sangen er skreven av en frelsesarmé offiser som heter Hjalmar Hansen. Hjalmar Hansen, han ble bosendt, han var jo frelsesarmé offiser. Han måtte komme hjem. Hans sønn lå alvorlig syk. Når Hjalmar Hansen kommer hjem, så ligger sønnen nærmest i koma, og de får ikke så mye kontakt. Hjalmar Hansen var bekymret. Hvordan har min sønn det med Gud?
Og han går bort og sitter der ved sykesenga. Han hvisker inn i hans øre. Og han kjenner en dyp nød. Hvordan har sønnen min det? Er han frelst? Har han saken i orden? Og så hvisker Hjalmar Hansen inn i sønnens øre. Sønn, hvis du har din sak i orden og tatt imot Jesus, klarer du å gi meg et lite trykk i hånda? Og så kom der et svagt trykk. Jeg ble så glad, sa Hjalmar Hansen. Jeg ble så takknemlig at jeg satt der og hvisket navnet Jesus Kristus. Hver gang jeg hvisket dette navnet, så kom det et lite drag av smil over min sønns lipper. Sønnen døde, og så skriver da Hjalmar Hansen denne velsigna sangen. Herligste navn som er uttalt på jord, Jesus, Jesus. I det er frelse for hver den som tror, Jesus, Jesus. Det har vi styrket i prøvelsens dal, det har vi gledet i festmykkesal, det inn i døden min trøst være skal, Jesus, Jesus. Skal ikke lese hele sangen, men ta med det siste verset. Hvisk til meg når jeg søvn faller hen, Jesus, Jesus. Hvisk det igjen og igjen og igjen, Jesus, Jesus. Det skal forjage alt ondt, alt stygt. Det skal ta bort all bekymring og frykt. I dette navn skal jeg sovne inntrykt, Jesus, Jesus. Dette kan du få lov å ta imot der du sitter ved TV-apparatet i denne kveldsstunden. Og så kan du si, Jesus, frels min sjel. Der og da går du over fra døden til livet. Så kjære venner som lytter, vær frimodig i ditt vitnesbyrd. Vær frimodig i dine bønner. Løft opp navnet Jesus Kristus. Det er ham vi har fått alt, og det er han som er veien til Gud, og det er han som vi Bibelen understreker, når han blir opphøyet, ja, så drar han menneskene nærmere seg. Gud velsigne deg. Amen. Da sitter jeg her nå sammen med Gordon Tobiasen. Flott å få del i Guds ordet her innledningsvis, Gordon. Og veldig fint å ha deg tilbake i studio her. Du er godt kjent her, og det er vi veldig glad for. Også i forhold til Ord og Israel, som har egne program. Det skal vi komme tilbake til også, Gordon. Men Gordon, hva betyr Visjon Norge i en tid som denne? Jeg tror ikke vi er klar over egentlig til fulle hva de kristne kanalene betyr. Og nå er jo Visjon Norge i en særstilling, for de holdt på i mange år, godt utbygd. Og jeg ser jo, nå var vi just på Færøyene, alle de som sitter og titter der. Jeg var jo i sommer nede i Danmark, og alle de tilbakemeldingene jeg fikk der, og vi skal ned til Danmark nå om 14 dager igjen. Og når jeg vet i Sverige likedan, så folk får med, altså inn i daler og dalstråk og bygder i vårt land, så dekker liksom denne kanalen veldig mye. Og jeg må jo si, nå fikk jeg ikke for sånn som Oslo Symposium. Vi var jo på Færøyene da. Men jeg tror, når jeg her sitter, det gjorde jeg for noen dager siden, og hørte igjennom noen av de mange fine innlegg der, så tenkte jeg, hva hadde Oslo Symposium vært uten Visjon Norge? Mm. Og de mange som fikk være med og ta del i de mange flotte hilsningene og talene som der kom fram. Men i forbindelse med siste halvandet år med korona, så kan du si Visjon Norge, hvilken velsignelse det var for tusener, ja, hundretusener av mennesker som gledet seg over. Møter var stengt, bedehus og kirker var stengt ned, men de satt og frydet seg over alle de flotte programmene på Visjon Norge. Mm. Og det gikk jo vel nærmest et halvt år før menighetene begynte å tenke, oi, vi kan jo også gjøre noe.
Og før de kom på banen og begynte å streame gudstjenester for å sende ut mer lokalt i området og til menighetens medlemmer. Men der har Visjon Norge og de kristne kanalene hatt en unik sjanse. Mm. Gordon, det er jo slik vi hadde nettopp en promo på det nå, at vi på mandag skal ha en valgdebatt her med 6 forskjellige partier. Mm. Det var 7 partier som ble innbudt, men det 7. parti, et av de største partiene vi har, nemlig Arbeiderpartiet, takket nei på grunn av sine egne verdier, og på grunn av at vi utnyttet gamle og syke mennesker. Og i den forbindelse så ble jeg da utfordret til å delta i Dagsnytt 18 i går. Og jeg må jo si at jeg blir litt oppgitt da når jeg får disse beskyldningene som de egentlig ikke har konkrete eksempler på. Nei, altså, jeg så innslaget, og det var meget bra. Veldig flott det du sa, Erik Selle, som også ble intervjuet. Det er jo når jeg tenkte på hun fra Avisen Vårt Land, som var veldig knallhard i sin kritikk, og hun fra Arbeiderpartiet, som bor i Kristiansand, men sitter jo inn på tinget, så tenkte jeg på, hva hadde det norske Arbeiderpartiet vært uten de veldige tilskuddene som de får fra staten? Og det gjør alle partiene. Og ta Vårt Land, for eksempel, som får enorme summer per abonnement, eller abonnent. Og da er det jo underlig at de skal ta i gårstegn, tenkte jeg på det som ble sagt, en liten, ubetydelig TV-kanal som nesten ingen kjente til, sa de. Så tenkte jeg at det går an å være så nedlatende som disse her representantene, både fra Vårt Land og fra Arbeiderpartiet var. De snakket ned Visjon Norge, og da tenkte jeg med meg selv, dette er også en åndskamp. Og midt i den åndskampen, som vi sikkert kommer litt mer inn på, så skal vi være klare over, hadde ikke vi hatt de kristne kanalene, og med Visjon Norge i bresjen, som er en utrolig motvekt mot den negative åndstrømningen og kampen om verdiene som vi er vitne til i dag, de er enorme. Og dette, Arne, kommer bare til å bli mer og mer intensivt. Mm. Og det er jo noe av det som gjør at det er da en må stå veldig rakrygget. Men Gordon, når disse beskyldningene kom, at vi utnytter gamle og syke mennesker, så bare kjente jeg det at det der, det er jo rett og slett usant. Ja, hvis det er det. For jeg er en av de som jobber veldig tett på alle våre partnere. Mm. Og Gordon, særlig denne koronatiden, disse halvannet årene, så sier den ene etter den andre. Mm. Den ene etter den andre. Tenk om vi ikke hadde hatt Visjon Norge. Ja. Men vi har Visjon Norge. Ja. De eldre og syke, de er takknemlige for TV-Visjon Norge. Ja, og det er jo det jeg opplever når jeg reiser rundt, sånn som jeg gjør, over hele landet vårt, og en god del ute av Skjærs. Altså, når jeg hører alle de eldre som også sier, hva skulle vi ha gjort uten de kristne kanalene? Og hva skulle vi ha gjort uten den velsignelse som vi opplever at Visjon Norge er? Vi er gamle, vi kan ikke komme ut på møter. Vi sitter avskåret. Og vi sitter og fryder oss over alle de flotte programmene som vi får på Visjon Norge. Og det er klart, når du da tenker på vår statskanal, som får så mange milliarder, er det over 6 milliarder de får over statsbudsjettet og det trekkes jo nå automatisk. Vi betaler jo ikke inn, men det trekkes jo automatisk av skattesedlene våre. Og da tenker jeg på at Visjon Norge, som klarer å samle inn 100 millioner, at det skal være det store problemet for disse. Men igjen, vi må være klare over, det er en åndskamp, så djevelen liker det ikke. Nei. Men jeg pleier å si det at djevelen er ikke noe begeistret for meg,
når jeg reiser sånn som jeg gjør med ordet Israel, men jeg svarer, jeg er heller ikke noen begeistret for han. Nei. Og det er veldig viktig at vi skjønner hvem vi har kommet mot. Ja. Og da har han gitt oss våpen, og vi har navnet Jesus, vi har Guds ord, vi har den hellige ånd, og vi har blodet vi må benytte oss av i dag. Som du var inne på, Gordon, for nærmere 100 millioner så driver vi 2 TV-kanaler. Mm. Hvis ikke flere, Vision Heaven er på beddingen etter hvert. Og vi er med og velsigner Albania, Moldova. Mm. Det vil si dere i den store Vision Norge-familien som er med på det. Mm. Altså for nærmere 100 millioner så er vi med å bygge Guds rike i Moldova, i Albania, og TV-Visjon Norge, TV-Visjon Sverige. Mm. Og våre partnere, Gordon, de gleder seg over at de får være med på dette. Ja, de gjør det. Ja. De offrer med glede. Ja. Og tenk på det når de beskylder Visjon Norge for en del uttalelser. Tenk om de skulle ha samme mål på alt det destruktive som sendes da over TV 2 og NRK. Ja. Og når du tenker på han som hadde den tiraden mot jødene og Israel, ja, det burde vært nok til at de burde boykotte den kanalen. At det går an å sende så mye sprøtt som det han klarte å lire ut av seg. Og når du da ser mye av det som sendes på disse hovedmedias kanaler, så er det veldig mye nedbrytende. Og vi ser at verdier, det kastes over bord, og vi ser det ene etter det andre av grenser forskyves, og da er det godt vi har en tydelig motvekt i de kristne kanalene. Du vet det også, Gordon, vi blir beskyldt, ikke sant, i forhold til gamle og syke da, som vi utnytter visst nok. Mm. Men jeg fikk jo bare så vidt sagt litt om det på slutten, og da var programleder på Dagsnytt 18 veldig glad for at tida rant ut. Mm. Jeg sa, jeg tror det er mer som ligger til grunn. Mm. Fordi vi er tydelige på livets 2 utganger. Ja. Vi løfter frem Israel, ja. Vi vil jo fortsatt. Ja. Men da var tiden omme, og det var denne programlederen veldig glad for. Jeg sier stopp det. Ja, for det er det det handler om, kjære seere. Takk for at dere står med oss. Gud velsigne dere. Takk for at dere ber for oss. Og jeg kjente hvor mange som ba for meg i går. Gud velsigne dere. Jeg sier det igjen. Vi får musikk, så kommer vi tilbake her. Herlig med Arvid Pettersen sammen med sine 2 døtre. Blodet skal aldri miste sin kraft. Og her sitter jeg fortsatt med Gordon Tobiasen, som har vært pastor nesten Gordon helt fra ungdommen av. Men du har også vært veldig engasjert i Israel og er også en del av staben i Ord og Israel. Vi skal komme litt mer inn på det som har med hva dere gjør på kanalen av programvirksomhet. Men vi skulle jo vært, vi er jo egentlig midt inne i det som skulle vært Israels helg på Visjon Norge nå. Men på grunn av at vi også her, ikke minst, ble rammet av korona, mange ble syke, mange er fortsatt syke, så jeg bare sier tusen, tusen takk for at dere ber for alle disse i staben, blant de frivillige, deres familie, pårørende. Så tusen, tusen takk for forbønn. Men dette har jo for oss da vært en situasjon, Gordon, som har kommet veldig tett på oss. Og så samtidig så diskuteres dette med vaksine, ikke vaksine. Og vi skal ikke overkjøre hverandre, det er ikke det jeg mener. Men for oss har det blitt en alvorlig situasjon. Ja, og den rammer jo veldig ubarmhjertig. Jeg hørte en, hun var sjefslege på et stort sykehus borte i Amerika, og hun var veldig oppgitt. Det var et veldig svært sykehus. Og som en av overlegene, dette var en dame, så sier hun det at av de som ligger inne, så er 90% ikke vaksinert. 10% har fått 1 eller 2
vaksiner og rammet. Men de går det veldig bra med, men disse 90%, 85-90% andre som vi har her, de er ikke vaksinert, og mange av de klarer vi ikke å berge, dessverre. Så vi ser vaksinen, den hjelper, og nå vet vi at det har vært mye for og imot, og det er de som har vært så oppgitt på Gordon Tobiasen at han har gått hen og tatt vaksinen, så sier jeg, det har det ingenting med. Hadde ikke jeg tatt vaksinen, så kunne jeg ikke reise hverken til Danmark, som jeg var i sommer og prekte, tre steder. Jeg kunne heller ikke reise nå til Færøyene. Og planen var at vi skulle ha vært reist til Israel nå i oktober. Dessverre så hadde det blusset opp i Israel, så dessverre så ble turen nå annullert. Nå, bare for noen dager siden, ble det tatt en endelig avgjørelse der. Vi hadde en stor gruppe på nærmere 50 som vi skulle vært nær med. Men vi planlegger nå tur til våren og liknende til høsten neste år, og så får vi se hva som skjer. Ja. Men vi får bare være bedende. Det er tragisk å se alle de som litt ufrivillig er veldig hardt rammet. Vi kjenner jo personlig, så kjenner vi mennesker som tidlig ble rammet og døde, og før de fikk vaksine, så en god del er nok blitt berget, spesielt av eldre mennesker som har fått vaksinen. Så jeg pleier å si det, mange ringer og sender mailer, sms, hva mener du, Gordon, om vaksinen? Så sier jeg, hver enkelt får avgjøre det. For meg kunne jeg ikke reise sånn som jeg gjør, hvis jeg ikke hadde tatt vaksinen. Så det er mitt standpunkt. Mm. Du og Unni har vært nylig på misjonsreise, evangeliseringsreise til Færøyene. Du har vært inne på det. Og hvordan er smitten på Færøyene, da, for å ta det? Den er så godt som ingenting. Og de har vært forskånet. Og en av grunnene til at de har vært forskånet, er det at i forbindelse med svineinfluensaen, så var de veldig tidlig med dette med testing for noen år siden. Og de hadde alt lå klart, så når denne koronaen begynte å gjøre seg gjeldende også over Europa, så satte de i gang og testet alle som kom til Færøyene. Da måtte de testes. Og når vi reiste ned, så ble vi testet. Før vi gikk ut av flyområdet. Og to dager før vi reiste hjem, så måtte vi av og testes igjen. Og fikk beskjed en del timer etterpå at det var negativt. Og det er en av grunnene til at Færøyene egentlig har vært spart. Det var de som sa de hadde bare hatt en håndfull med koronatilfeller. Så det var ingen restriksjoner. Og dermed så opplevde jo vi at møtene var ikke bare fullsatt, men de var sprengfullt på møtene. Ja, det ser vi her. Ja, og det, jeg må si, som de sa, det var sjelden å oppleve på møtene som vi hadde og var med om, at da kom folk fra alle båtlag. Der borte på Færøyene så har du brødremenighetene, er store. Baptistene er det en god del av. Pinsevennene er ikke så veldig mange. Indremisjonen og Misjonssambandet finner du som er en del av. Kirken er der jo. Og jeg var veldig imponert over de store, flotte, nye gudshusene. Ja. Og den atmosfæren som var i møtene. Og ikke minst sangen. Jeg måtte si det igjen og igjen. Jeg har aldri i mitt liv opplevd en sånn en fellesang i møtene. Mm. Så det var en sang som var helt, helt spesiell. Og det var et rikt musikkliv, så Færøyene består jo av 18 øyer. 17 er bebodd, og flere av disse øyene er jo knyttet sammen med undersjøiske tunneller. Og jeg må si Færøyene, det var en opptur å komme til. Mm. Det er et fantastisk landskap, og det er utrolig flott, og veinett er bra. Naturen er jo veldig grønn. Det eneste minus, du ser nesten ikke trær.
Nei. På grunn av vegetasjonen da, som er veldig tøff med mye vind. Vi opplevde når vi var der, det var jo nesten blikkstille alle de 8 dagene vi var der. Men gjestfriheten, åpenheten for Guds ord, var utrolig å være vitne til. Dere hadde vel nesten seertreff for Visjon Norge der borte, dere? Veldig mange som sa vi følger med på Visjon Norge. Og vi kjenner det fra Visjon Norge, sa de. Så, derfor kom det mange. Ja, altså, det var nok med oss, og ikke minst, det ligger mye ute på YouTube, og folk var inne og så og følte med. Og i kveld er det mange som sitter og ser, så jeg må bare hilse over til våre venner som vi har fått borte på Færøyene. Vi hadde møter i Glylva misjonshus, og vi hadde møter i Emmaus, der i Klaksvik, og vi bodde også i Klaksvik. Tórshavn er jo den største byen, med rundt 20.000. Der bor 53.000 på Færøyene, og vi bodde da i Klaksvik, på Klaksvik Hotel. Og han som er hotelldirektør der, han sa han måtte hilse til Visjon Norge. Han sa selv, jeg tror ikke det er en dag uten jeg er inne og ser på Visjon Norge. Så hilser masse, sa han, er en av de som er med og støtter Visjon Norge. Ja, så bra. Det kan hende bli mer Færøyene, men vi får litt musikk nå, og så kommer vi litt tilbake før det blir pause. Da er vi tilbake her, og her sitter jeg med Gordon Tobiasen, og du, Unni, kommer fra Færøyene nærmest, Gordon. Hvordan er den politiske situasjonen på Færøyene? Færøyene er jo en del av Danmark. Ja, men de er selvstendige. De er veldig, veldig tydelige på verdier, og kristenfolket på Færøyene har satt sitt tydelige preg på disse øyene. Og det merker du veldig godt, og veldig mye kristne forretningsfolk som er tydelige. Så et av de største firmaene, for det er jo fiske som er det store, og med over 3000 ansatte. Han som driver dette, han som grunnlader, er en kristen. Sønnen er en kristen. Og det er jo litt spesielt når det gjelder Færøyene, fordi at de ble jo boykottet av både Danmark og EU, fordi de ville at de skulle bare fiske så mye kvoter. Men de sa vi må fiske når fisken er der. Så de nekta å bøye seg, de ble boykottet. Men da åpnet Gud dørene for dem når det gjaldt Russland og når det gjaldt Kina. Så EU og Danmark kunne bare sitte og su på labben, men Herren ordnet for dem. Amen. Og de har jo noe de kaller for lagtinget der borte. Det er vel noen av 30 som sitter der. Og der er det flere kristne. Så Færøyene, de abort, det er egentlig et ikke-tema. Dette med homofili og de tingene er også egentlig et ikke-tema. Mm. Men det er sterke krefter i dag for oss å kjøre på, og det er også sterke krefter fra Danmark som presser på. Mm. Men enda så har de stått rakrygget. Så vi får bare si Gud velsigne Færøyene. Det var jo en del av Norge i sin tid, men Norge solgte de eller overlot de til Danmark. Ja. Og det er mange som har spurt meg hvordan er det å komme til Færøyene. Det er jo egentlig gammelnorsk. Som de sier, de skjønner bedre nordmenn enn de gjør dansker, selv om de har dansk ifra andre klasse der. Ja. Så det gikk veldig bra å skjønne en sørlending. Vi er jo reservedansker, så det gikk bra. Ja. Ord og Israel, du er stadig på reise. Mm. Det er, og vi gleder oss over at det er åpent nå, og Sjalle Sansen og Stig André og meg, da, som er vi tre som er ansatt, vi opplever å reise nå for fullt. Så neste helg så skal jeg opp til Løten, til Arken, pinsemenigheten der, og være med fredag, lørdag og søndag. Helga etterpå så går turen til Randers i Danmark.
Så har vi en webbadresse som legges ut, og der kan folk følge med. Det kan de. Og gjerne bli en partner også med Ord og Israel. Altså, ja. Det som er fint med Ord og Israel, det er det som ligger i begrepet. Det er Ord, altså. Det er Bibelen og Israel. Det er ikke Israel og Ord, eller Israel og Bibelen, men det er Bibelen og Israel. Mm. Og vi er jo tverrkirkelig og opplever en stor velsignelse med at vi kommer inn i alle båtlag. Mm. Så jeg synes det er veldig spennende. Så jeg skal et par ture til Danmark i høst og ellers rundt forbi i landet. Så flott. Du kan bli en partner også med oss i kveld, og da ringer du callsenteret, eller du bruker partner, kodeord partner til 2210, og navn og adresse og beløp, eller du ringer til callsenteret. Der kan du også ringe til bønnebegjær. Det kan du også bruke på SMS. Og nå blir det da en kort pause, og så er vi tilbake her ganske straks. Da er vi inne i andre time, og jeg har fortsatt Gordon Tobiasen i den andre stolen her. Og du som er helt ny på denne TV-stasjonen, kanskje du er det. Du ser på, du hører på TV-Visjon Norge, som er en landsdekkende, riksdekkende TV-kanal, både for Norge, men som dere hørte, om du har vært med fra starten, når veldig langt ut i hele Skandinavia, men også på web over hele verden, så det er jo ganske fantastisk. Og her sitter jeg nå altså med Gordon Tobiasen. Og Gordon, du er jo opptatt av profetordet, og for å si det sånn, hvilken tid er vi lever i nå? Jeg tror personlig så lever vi i avslutningen av Nordens tidshusholdning. Når vi snakker om det som har med menighetens tid og endetid, så er det to forskjellige, for menigheten og menighetens tid, den starter på pinsedag. Og vi er, og det er jo den tiden vi kaller for menighetens tid, Nordens tid, eller denne tidshusholdning. Men så er vi kommet i dag, det jeg tror, og så langt jeg ser, til avslutningen. Vi ser alle ting, det nærmer seg en avslutning av Nordens tidshusholdning for denne vår jord. Og hvordan kan vi se det? Jo, vi ser det på tegnene som rører seg. Og hva er et av de store tegnene? Det er Israel. Mm. Og så er det mange andre tegn. Men et av også de store tegnene i forbindelse med Israel, det er byen Jerusalem. Mm. Og Bibelen er jo veldig tydelig på å beskrive en verdenssituasjon som vil utkrystallisere seg. Og når vi da ser på Kina, og jeg nevnte før, og jeg er ikke redd for å gjenta meg, Napoleon sa Kina er en sovende løve. Den dagen Kina våkner, vil verden skjelve. Og i mange år har vi sagt alt som er stort er borte i Amerika. Nei, det er ikke det. Alt som er stort, det er egentlig Kina. Landet er stort. Folketallet er stort, industrien er stort, økonomien går meget bra, og hold på å si, forurensningen er også stor i det landet. Men det vi nå er vitne til, som jeg har understreket, og mange har ledd av meg, for jeg har sagt dette i 20 år, og spesielt de siste 5 årene, var det mange som ristet på hodet når jeg sa, vi kommer til å se Amerika vil bli mer og mer borte når det gjelder Midtøsten, før Jesus kommer igjen. Og det er klart, under Trump-administrasjonen, så var det en glanstid for Israel. Israel har aldri hatt en sånn støtte fra Amerika som de hadde de 4 årene med Trump. Mm. Det er mye å si om Trump, men han blir dessverre, jeg vil si, diskreditert veldig sterkt, for han gjorde utrolig mye bra. Mm. Det at han var en del sleivet, det ødela. Men det vi er vitne til nå, med en president som er så kognitivt svekket
at han klarer ikke å ha pressekonferanse. De stiller spørsmål, og han, det kommer opp andre som skriver hva han skal svare, og han klarer heller ikke det. Og når vi da ser CNN, hva de klaget og harselerte, og kom også med mye falske anklager mot Trump. Alt dette kjøpte TV2, NRK, og VG, Dagbladet, alle mediehusene i Norge, og kjørte på, vet du, all den kritikken mot Trump før han ble innsatt, og de 4 årene han satt. Og når du da tenker på situasjonen i dag i Amerika, så er det jo en tragedie, hva de nå opplever. Nå har de jo oversvømmelse der nede i Louisiana. Vi har jo vært der. Det de nå opplever i New York, jeg har selv vært der og sett. Så det er jo tragisk. Men det vi nå har vært vitne til og sett hva som skjedde nå de siste uka i forbindelse med Afghanistan, hvor da Biden ikke sørget for å dra ut soldater og militært personell, og så ville til med forhandlinger med Taliban, i stedet for å ha det forhandlingskortet, så han får spilt det. Og det tragiske er jo det at NATO, med Amerika i spissen, tenk på Norge, har spandert over 30 milliarder i Afghanistan i de 20 årene. Amerika har øst ut enorme summer, og alle disse summene, vi snakker om enorme summer som Amerika har øst ut i Afghanistan. Og når vi da ser hvordan de har latt så mye militært utstyr være igjen, det ble sagt at noe hadde gjort sånn at Taliban kan ikke utnytte det, men alt av kjøretøy og tanks og fly og helikopter og jeg vil si noe av det mest tragiske er jo det at skal vi se, det er jo den biometriske databasen som Taliban nå har mulighet til å gå inn på, med detaljerte bilder og fingertrykk av alle afghanere som har jobbet med amerikanske militær de siste 20 årene. Det er skremmende. Ja, for det er jo det samme som dødsdom over mange av disse. Og nå ble det vist en ung, flott dame som var hun var pilot på et av disse avanserte amerikanske jagerflyene. Hun var afghaner, lært opp i dette. Hun ble tatt. Og hva skjedde med denne unge dama som var utdannet flyger? Jo, hun ble steinet til døde foran folkemasser. Og det tragiske er jo det at det som NATO, med USA i spissen, har vært med og bygd opp og trodde de skulle få til i 20 år, med en hær på 300 000, alt dette gikk i oppløsning i løpet av noen ganske få dager. Og det som Vestens ledere nå frykter, for Afghanistan var jo et terrorrede. Det er jo det at Al-Qaida er kommet tilbake. IS er på plass i Afghanistan. Og du vet, Al-Qaida var det som var med oss og sprengte nå på flyplassen. Og det var snakk om, det var 13 amerikanske soldater som ble drept. Først var det bare de, og så økte det tallet, og det tallet økte opp til at det var jo opp til 190 mennesker som ble drept i den terroraksjonen på denne flyplassen som de drev og evakuerte. Og det som vi nå ser er det at det er store opprør i Amerika mot Biden-administrasjonen og deres håndtering. Det er synd på Biden som er kognitivt svekket, men det er jo tragisk med alle de som står rundt han, og vi er vitne til et Amerika som nå har mistet totalt grepet. Og det igjen gjør at Kina provoserer Taiwan. Kina nå gjør akkurat som de vil, og bryr seg ikke om Amerika. Det samme skjer nå med Russland, og det samme skjer med Iran. Så verdenssituasjonen har
nådd et nytt nivå av en spent situasjon. Og det som vi også nå er jo vitne til, det er det at mange av disse terrororganisasjonene omkring i verden, de har fått blod på tann etter det som skjedde, at Taliban klarte å erobre tilbake Afghanistan sånn som de gjorde i løpet av så kort tid. Men Gordon, det er vel all grunn til å frykte de som på en måte har vært lojale mot NATO-styrker og samarbeidet med de allierte der. Det er vel grunn til å tenke at de lever under en farlig situasjon. En veldig farlig situasjon. Og det er ikke bare de, men det er også alle de kristne i Afghanistan. For det som ikke kommer så veldig mye fram, det er det at Iran er jo egentlig en av de største terrorstatene i dag, som sørger for å pøse støtte, økonomisk støtte og militær utrustning til Hamas på Gaza, Hezbollah i Sør-Libanon. Og det vi også ser er det at det er jo Iran som nå står bak når det gjelder dette med Taliban, Al-Qaida, IS og så videre. Og det som nå skjer er det at Hamas på Gaza og Hezbollah i Sør-Libanon, de oppfordrer nå alle jihadister omkring til å samle seg for å frigjøre Israel og frigjøre dette landet sånn at det skal bli helt i islams vold. Ja. Gordon Tobiasen, du blir med enda litt, men vi skal høre en felles kollega fra Østfold, nemlig Terje Berg, som ikke bare er pastor og bibellærer, men også er en musiker. Han synger «Jeg er ei ensam». Ja, her er vi tilbake, Gordon Tobiasen og jeg. Og Gordon, du må fullføre dette med den situasjonen som Afghanistan opplever nå. Ja, fordi at når det gjelder Afghanistan og Iran, spesielt Iran, så har det jo vært vekkelser der i en del år nå. Men Afghanistan har det også vært betydelige fremskritt for evangeliet, og mange afghanere har søkt Jesus. Og det er klart, en av våre tidligere stortingsfolk fra Arbeiderpartiet, Godal, er det vel hva det han heter, han uttalte jo at NATO har aldri, hensikten har jo aldri vært at de skal være med oss og lage et demokrati og bygge opp den politiske situasjonen i noen land. Det har de til fulle vist at det hadde jo mislykkes med i Afghanistan. Ja. Men å gå inn og være en støtte og være en buffer, når de har gjort det, så har de vært til hjelp. Men det som NATO, de 20 årene i Afghanistan, det ble jo et gedigent mageplask. Men det interessante er at i 2012 så var Biden, som var vicepresident i Amerika, han var i Israel, og han var med en hensikt. Det var å møte daværende statsminister Netanyahu, og han kjørte på og ville presse han til at de skulle jobbe i Israel på samme måte som de gjorde i Afghanistan, være med oss og bygge opp på samme list med en hær og bygge opp sånn at Afghanistan skulle være et forbilde for Israel. Netanyahu var veldig tydelig og hørte på han, og så sa han det, vi har lært Israel. Vi så hva som skjedde med Gaza i 2005, når vi måtte trekke ut folket derfra. Vi ser hva som er i Gaza i dag. Vi har lært hva som skjedde fra Libanon i 2006. Så det du sier, det vil vi ikke gå inn på. Og dette sa Netanyahu nå, bare for en uke siden, så minnet han når han gikk ut og skrev om dette. Jeg fikk mail fra Israel, hvor han tydelig sa
når Biden presset meg, så var jeg tydelig og sa, dette ser jeg ikke vil lykkes for Afghanistan, og i alle fall er vi tydelig her. Og jeg er tydelig, sa han, dette er ingen modell for Israel. Og dette minnet han om for en uke siden, og mente at det mageplaske som Afghanistan nå var for NATO, burde være en tydelig lærepenge. Mm. Og så er det jo snakk om det presset som Israel nå står i, om verden nå skjønner at de kreftene som i dag er i Afghanistan, er de samme kreftene som du har med Hezbollah i nord, der i Sør-Libanon, og hva vi har på Gaza med Hamas. Mm. Så dette er the real effect. Trykket øker. Trykket øker, og vi ser den tiden som ligger foran, så er det liksom at når det gjelder Israel, der går rullegardinen ned. Og når Unni og meg kjørte oppover nå i dag, så satt vi og hørte på denne nyhetskanalen. Og da var det han Tetzner i Høyre, og så var det Anniken Huitfeldt fra Arbeiderpartiet. Begge sitter i utenrikskomiteen. Og de hadde mange tema de debatterte. Og et av de siste temaene de var inne på, det var Israel. Og da var det jo folkeretten som Anniken Huitfeldt sa. De kom tilbake til folkeretten. Den måtte respekteres. Og Tetzner var veldig tydelig på å dra disse ballene tydelig ned. Og når de snakker om det okkuperte Vestbredden, så må de jo stille spørsmålet, hvem er de okkupert ifra? Jo, palestinaraberne, sier de. Ja, men palestinaraber, ingen som kjente det uttrykket før rundt slutten av 1960 mot 1970. Da fikk vi ordet palestinaraber. Men palestinere, det begrepet kjente, for det var engelskmennene som satte på området, så om du var jøde eller araber og bodde i disse områdene, så sto det palestiner. Så Golda Meir, som Israels tidligere statsminister, sa, også jeg har vært palestiner. Det sto i mitt passe. Ja, Gordon, vi kunne sagt mye om situasjonen i Israel, og vi er vel enige om at Israel, det er klokka på veggen. Israel er et bevis på at det finnes en levende Gud. Amen. Ja. Fjern jøden, var det en som sa, og du fjerner Gud. Ja. Så tydelig. Tenk på det. Ja. Og så her i Norge så er vi inne i en veldig avgjørende fase. Den siste uka inn i valgkampen, selve valget den 13. september, Gordon. Riktig nok har mange forhåndsstemt, men hva er det som det ser ut som nå i forhold til det politiske tyngdepunktet? Ja. En god venn av meg, han har sittet på Stortinget en del år for KrF. Jeg skal ikke nevne navnet hans sitt. Han sa i forbindelse med de 8 årene vi hadde den rød-grønne regjeringen, så sa han, de 8 årene med den rød-grønne regjeringen var en verdirasering i Norge. De 8 årene vi hadde den rød-grønne regjeringen, opplevde vi den ene verdien etter den andre ble kastet vrak på. Og jeg tror jo, som kristenfolk, så burde vi være veldig bevisst på når det gjelder verdier. Mm. At ikke det er bare lønningsposen som teller, men verdier. Nå vet jeg at det finnes kristne i alle partier. Men jeg tror hvis vi går etter, og jeg synes det var litt interessant, jeg vil nesten oppfordre folk til å gå inn på Norge i dag. Hvis du går inn på Norge i dag, så har de en veldig flott omtale av det som har med verdier å gjøre. Mm. En velgerguide hvor de tar opp dette med abort, bioetikk, kjønnsideologi, dette med ruspolitikk, kristendommens plass i samfunnet, Israel, antisemitisme, bistand, fattigdomsbekjempelse, noen av disse verdiene, og så kan du se hva hvert eneste parti svarer på disse punktene. Mm. Jeg må se når Lars dette partiet, Miljøpartiet De Grønne,
hvilke abortstandpunkt de har. Det er jo hårreisende. Nei, Lars Rødt sitt standpunkt, SV sitt standpunkt. Og det er klart, Støre har jo sagt ifra, kommer de i posisjon, ja, så hever de abortgrensen, i alle fall til 18. uke. Og da synes jeg, jeg har holdt meg i ro, men jeg tenkte jeg skulle skrive litt om det, det som skjedde nå i Texas, at der har de fått en ny abortlov. Og mange stater har jo også gått inn, men Texas har nå fått en ny abortlov, hvor det blir forbudt å ta abort etter uke 6. Det gjelder både incest og voldtekt og alt dette. Det blir forbudt. Nå fikk de anerkjennelse av Høyesterett. Og presidenten i Amerika, han raser. Ja. Pelosi, som er lederen blant demokraterne i representantens hus og der i kongressen, hun raser. Venstresiden i Amerika, de raser over dette. Og hold på å si, rødstrømpebevegelsen i Amerika, de raser som aldri før. Men mange stater nå i Amerika, de skjønner betydningen av at hvis en nasjon forakter barn i mors liv, da er den nasjonen dømt til å mislykkes. Ja. Og i Norge fødes det alt for få barn. Så hvis den utviklingen fortsetter, ja, da skjer det at nordmenn blir en utdøende rase, dessverre, på sikt. Ja. Så jeg vil si, når det gjelder valget vi står foran, så må vi se det er et verdivalg, først og fremst. Og da må være enkelt, for jeg synes jo det er underlig at mange lukker øynene og kjenner til partiprogrammet, men de lukker øynene for at ja, men det er jo noe godt i det partiet, ja, men når det gjelder de verdiene som jeg nå har nevnt, nei, det er ikke så nøye, men at jeg får mer i lønningsposen, det er viktigere. Mm. Jeg tror jeg også vil legge til at vi ser jo også ved dette valget at kristenfolket, de er på defensiven. På defensiven i den forstand at de klarer ikke å samle seg. For det vi skulle ha hatt, det var jo en forening av Kristelig Folkeparti, av partiet De Kristne, av demokratene, for eksempel, av det nye partiet Sentrum. Hadde de klart å stå sammen og fylle en felles multiplum og kunne skjønne at dette gjelder verdier som vi vil stå sammen om, for det er mye bra hos alle disse fire. Men igjen ser du kristenfolket er veldig delt, og så splittes det opp, og så blir det lite ut av det meste. Det er det som vi er vitne til. Mm. Så jeg vil bare si, du får vurdere, du som sitter, hva du skal stemme, men hvis ikke disse verdiene som har med abort og bioetikk og ekteskap og kjønnsideologi og det som har med foreldrerett og ruspolitikk og kristendommens plass i samfunnet, Israel, antisemitismen, fattigdomsbekjentelse, hvis ikke det har noen verdi, at det er pengene i kassen som betyr mer, da er vi på ville veier. Gordon Tobiasen, vi må bare si godt valg til alle våre seere og be om at de rettferdige får makt, som vår leder Jan Hanvold sier her, for det er det det handler om. Mm. Gud velsigne deg i din reisevirksomhet for Oro Israel og Unni og hele deres hus. Velkommen tilbake til studio direkte. Og etter hvert så får jeg en ny gjest inn, og det gleder jeg meg også til, nemlig Arild Knedal. Men først musikk. Min mor lå for døden på sykehuset. Jeg har sosial angst og tør ikke gå ut på møte. Den lille jenta vår har vært avhengig av å puste gjennom en slange i lang, lang tid. Nå har det andre av bønnebarna på alteret blitt frelst. Han tok imot Jesus i påsken. Etter forbønn for Visjon Norge i går så ble jeg helt frisk. Jeg ble helbredet i øynene da Jan Hanvold kom med kunnskapsord. Takk, Jesus, og takk til dere på Visjon Norge. Da er jeg tilbake her med en ny gjest. Arild Knedal, velkommen inn i studio direkte. Takk skal du ha, og takk for tilliten at jeg ikke får lov å være med. Det er så hyggelig. Vi skal
selvfølgelig snakke del sammen, Arild. Du kan ringe inn ditt bønnebegjær på telefon 32 21 13 13. Du kan også bruke det telefonnummeret til å bli en ny partner i kveld, eller du vil øke ditt partnerskap. Og så har vi da en effektiv SMS-tjeneste på bønne-iPaden. Så er det kodeord bønn til 2210. Og du skriver kort ditt bønnebegjær. Og der har vi også en effektiv måte å bli en ny partner, eller øke partnerskapet med. Og da er kodeordet partner til 2210, navn, adresse og beløp. Så dette er så bra. Men Arild, jeg har gledet meg til å ha deg i studio. Det har jeg også gjort. Ja, vi har kjent hverandre som forkynnerkollegaer i noen tiår nå. Ja, det har vi gjort. I pinsebevegelsen. Satt veldig pris på det. Ja, og du har reist som evangelist sammen med din kjære Else, som ikke hadde helse til å komme hit i kveld. Nei. Men hvordan var det kallet? Hvordan opplevde du kallet i livet ditt? Ja, det første jeg opplevde var at jeg måtte bli frelst. Jeg ble rett og slett som det står i Johannes 3. Jeg ble født på ny. Og det var den 1. mai i 1984. Det var Herman Karlsen som ledet meg til Jesus. Han bodde hjemme hos oss, ja, på gården der som vi er vokst opp. Pappa var hjemme hos Jesus. Det var jeg alene hjemme, da med min kjære mor, som er også hjemme hos Jesus. Og så ble jeg med på et møte, men det var så mye forut som skjedde, så jeg ikke kan komme inn på nå, for det tar alt for lang tid, sånn som Gud kaller på meg, og hvordan jeg kom inn i den settingen til min kjære Jesus, som jeg er så utrolig glad i. Ja. Og da følte jeg, og jeg kjente det, at når jeg bøyde meg ned og tok imot han som min herre og mester, så kom det noe inn i meg som sa, dette skal du ikke ha for deg selv. Nei. Og kallet til tjeneste fikk jeg gjennom en broder som er hjemme hos også Jesus, som var bibelærer på Sandvik. Jeg husker ikke året eksakt, men det var et år som sommerstevnet var på Sandvik, hadde bibeltime, og da fikk jeg så stadfestet på kallet mitt. Han avkledde meg fra hodet og ned. Ja. Og det var, og jeg tenkte på det når Arne Nesen har ordet. Hvor herlig det er å ha fedre som han. For når jeg kjente at Guds ånd kom over meg, det var som om jeg ble født på ny. Mm. Så var det noen som sa til mennene, til med deg, at gå inn på bønnerommet, for de forstod jo at dette var noe som skjedde i meg på en helt annen måte. Ja. Og når jeg lå opp der på kne foran Jesus og gråt ut min nød, for jeg følte meg så uverdig. Mm. Følte meg så fattig. Ja. Så kjente jeg en tung arm la seg rundt aksla mi. Hvem tror det var? Mm. Magne Tangen. Oi. Han observert alt. Og det var ikke nok med det, men det kom jo et stadfest etter bibeltimen at tunger og tydning. Det var Toren og Yngvar, uten å fortelle for mye, for det gjør ikke noe om de setter å se på det. Takk til dere som var lydige. Ja. De var forstanderfolk, eller pastorfolk, inne på Mo i Rana. Og da kom hun med et budskap i tunger. Og han fikk tydninga. Og så kom det, jeg husker ordrett de første settingene som kom. Det er så mange her som ikke har fått svar, men nå kommer svaret. Og jeg husker ikke alltid farten, men det var som om jeg brukte mine egne ord. Jeg måtte ha det som konkret. Så jeg brukte å si det til de andre, men du har jo fått svar. Nei, jeg har ikke fått svar. Jeg må ha det på min måte. Og sannelig den, så fikk jeg det på min måte. Ja. Så i frelsen så kom også kallet å tjene Herren som forkynner, Arild. Men i 35 år nå så har du vært gift med Else, og denne tjenesten har dere delt sammen. Det har vi gjort, og jeg skulle ønske at tjenesten ble litt lenger, for vi bodde i Nord-Norge, vi har vært mye på Vestlandet, og jeg ble jo frelst som sagt i 84, så gikk det noen år, jeg måtte jo kjenne at Guds vei var solid, og at vi, når vi møttes, at det måtte være Gud. For jeg ville ikke respektere seg kall. Vi visste ikke om hverandre. Herren, han vil jobbe
på sin måte. Mm. Og jeg vil ikke ha noe i fingeren med inn i spillet for det som Gud gjør. Så han gjorde det på sin måte. Og når vi ble jo gift i, jeg husker ikke farta, kan ikke det være om det var i, det spiller ingen rolle. Vi har i hvert fall gift i 35 år. Ja. Så kan du se den selv. Så første Paulus Day, som skulle si, det havnet vi på Sørvågen, og så en kjent evangelist som har syngt sammen med Aud Hansen, og et Gudrun Steinbakk. Og hun spor, kan ikke dere komme til oss og være i stund? Så vi var der første turen. Ja. Så gikk det slag i slag. Men så på grunn av sykdommen til Else, så måtte vi, ja, det skjedde så mye rundt at vi tjenesten ble litt annerledes. Ja. Men Ari, ved siden av forkynnertjenesten, så har du også vært i omsorgstjenesten, hjemmetjenesten i Hamar kommune. Ja. Det skal vi snakke litt mer om, hvordan du opplevde det, ikke minst i denne koronatiden. Ja. Men du har gitaren ved siden av deg. Jeg har det, for du har skrevet flere sanger, mange sanger. Ikke så mange, men noen. Noen, ja. Ja. Nå vil jeg at du i hvert fall tar den første sangen, og da må du si litt om, for du har skrevet den, som sagt, selv. Jeg har gjort det. Si litt om den. Den sangen her som jeg har fått, den begynnes med at jeg vil at du skal lytte fra min Jesus, kjære Jesus frelsermann, som gikk rundt på denne jord og gjorde vel. Hva det står her, Brummedalen 1950-2014, det var en søndag. Ja. Else ble hentet med ambulansen uten å brodere så mye ut av det. Men som regel så har jeg jo hatt noen turer med ambulansen. Og jeg har vært veldig, for jeg er så utrolig glad i henne. Ja. Jeg er så redd for det mest to. Men klart at, jeg må jo takke for alle de årene jeg har, men ikke hva jeg vil snakke om først og fremst, men jeg snakker bare hvordan Jesus kan gjøre det. Jeg sa til Satan, nå skal ikke du få kaste sorg i meg. Nei. Men nå tar jeg gitaren og tro det eller ei, Arne. Jeg tar en G. Og plutselig så kommer det melodien i meg. Ja. Og jeg må si, jeg kan jo ikke nota E. Og jeg skynder meg å ta mobiltelefonen. Nei, det var ikke mobil. Jeg tror ikke jeg hadde mobil, men i hvert fall jeg tok han opp på en kassett. Og jeg nunnet på den sangen. Og så ringte jeg at det er en kar som er hjemme hos Jesus. Jeg gjør ingenting med å si navnet. Han er Gunnar Solberg. Kan ikke du se, for han har vært en dekter. Han skrev bøker, og han er en kjent dekter. Så sier jeg til han, kan ikke du sette teksten i sangen? Ja. Så vil du kan svare med. Det var en søndag. Så sier han, har Gud gitt deg melodien? Så er han mektig til å gi deg teksten også. Ja. Og teksten kom på mandagen. Ja. Dagen etter. Ja. Jeg vil at du skal lytte fra min Jesu frelsermann, som gikk på denne jord og gjorde vel. Han hjalp i tunge stunder til den sjel som var i nød. Hvilken frelser han er for oss i dag. Men en dag han oss jo henter, da skal vi bli med ham hjem. Ingen smerte eller sang skal være mer. Nei, da skal vi få prise han som livet for oss gav. Hvilken glede og sannhet det er. Jesus sier jeg er med deg når alt ser håpløst ut. Han vil løfte deg på høyere grunn. I det verk på Golgata ble forbannelsen brutt.
Gud kan prise ham, han ser nok din sak. Men en dag han også henter, da skal vi bli med ham hjem. Ingen smerter eller sang skal være mer. Nei, da skal vi få prise ham som livet for oss ga. Hvilken glede og sannhet det er. Mens vi nå her venter at han kommer hit igjen, må vi alle søke mer av ham. For den kraften Jesus gir deg er den samme nå i dag som da han vandret her på jord. Men en dag han oss jo henter, da skal vi bli med ham igjen. Ingen smerter eller sang skal være mer. Nei, da skal vi få prise ham som vi for oss ga. Hvilken glede og sannhet det er. Hvilken glede og sannhet det er. Ja, det var veldig fint å høre. Det var fra himmelen. Det var fra himmelen, du kan bare ha, ja, du har gitaren okay. på fanget, holdt jeg skulle sagt. Men du kan vente litt med neste sang, men jeg vil snakke med deg om at du har nå gått av med pensjon, men du har jobbet som helsefagarbeider i Hamar kommune. Du har vært på mange hjemmebesøk, ja. Ikke minst Arild i denne koronanedstengning. Hvordan har det vært? Ja, det skal jeg si det, Arne, at hvis jeg har snakket om for 10 år siden at vi skulle komme i en sånn setting, at du skulle gå med munnbind. Det var en så kaldt mange ganger jeg kom inn til, for jeg bruker jo briller, og jeg var så sint på den munnbindet at jeg holdt seg på, jeg måtte så bite mye inn i meg selv for om jeg er frelst. Så dugget det på brillene, og så skulle du hjelpe disse eldre i dusjen. Og så er det at du holder avstand. Men det er ikke så greit å holde avstand når du skal pleie de eldre. Det blir paradoks. Det er et veldig paradoks. Ja. Og jeg ba mange stille bønner inni meg, at det måtte altså bli bevart, at jeg ikke kom hjem til min kjære Else med smitte. Men jeg må si, det gikk utrolig så bra. Sliten ble du av det munnbind, så du måtte jo ta det på det med en gang når du gikk inn til brukerne. Og det var ikke bare det at vi måtte jo i bilene, og vi var kaldt jo om vinteren, men det er ikke folk på sommeren. Men som sagt, så 30. mars, for å gjøre historien kort, så var det min siste arbeidsdag. Og da var jeg glad. Jeg savnet ikke akkurat jobben, for det er veldig stresset, men jeg savnet veldig kollegaene mine. Ja. Jeg har et veldig, veldig godt forhold og et godt samarbeid. Men Arild, ja. Det handler om helhetlig omsorg. Ja. Og der hvor eldre og syke selv gjør uttrykk for åndelig hjelp, ja. Så kan du gi det, eller la en person som har mulighet til å gjøre det, gjøre det. For det må jo ha vært en flott situasjon, da. For som pastor nå, jeg har jo fått lov å være pastor i 5 forskjellige pinsemenigheter, vært på mange hjemmebesøk. Mm. Mm. Og du har vært på statens regning, for lønningslista. Kommunen. Ja. Ja, nå er ikke pastor evangelist, og for dem er ikke vi rest, så blir ikke kallet borte. Nei. Og som er nordlending og frimodig, er kanskje litt for mye av det gode. Jeg vet ikke, det får andre bedømme. Jeg har lett for å prate, og jeg kan ikke
skjul på at jeg sto for. Nei. Kan jeg fortelle en setting i boken? Ja, ja. Dette jo ikke noe du nevner. Men nei. Hvordan Gud kan gjøre det? Jeg husker ikke årstall, men det var en dame som kom til oss der jeg jobbet. Og så hadde vi et pårørende rom som hun skulle ha, for at hun bråket seg i blokka, at hun ropte så. Hun hadde ikke grenser. Hun var helt urolig, hadde angst for å si det på min måte. Og så naboen klaget, så kom hun opp dit. Hun havnet på vakta mi, og så måtte jeg ta med Adama, det var kveldvakt. Og jeg tenkte på, hva skal jeg gjøre? Jeg kan ikke bare sitte hos henne ved senga, hun og holde henne i handen. Jeg må jo gjøre noe mer. Jeg måtte jo ut til andre brukere i byen. Så jeg gjorde hun klar for natta, og jeg visste jo hva som skjedde. Så sa jeg bare enkelt og greit. Vil du at vi skal be fader våre? Ja, det vil jeg, sier hun. Ja. Og så ba ikke bare fader våre, men ba i stille bønn inni meg. Og ikke bare inni meg, men jeg bad det inni øret hennes. For jeg vet jo at det er jo så veldig strengt. Men det er noen ganger, du må du gå litt på vattnet. Du må ikke bry deg om systemet. Så får de heller bare kalle meg for en krakk. Så jeg gjorde det som jeg følte før. Og så sa jeg, må du bare sove godt i Jesu navn, sa jeg. Og så gikk jeg, og vet du, Arne, stille ble det. Og vi visste jo forhånd. Hva som skjedde. Så kom jeg på jobb dagen etter, så kom det en dame, eller hun satt ved bordet under rapporten. Så sier jo blant annet at ja, jeg vet ikke hva han Aril har gjort med henne. For stille ble det, om han har slått henne i høyet med noe. Du vet ikke, men stille ble det nå i hvert fall. Ja. Så det er bare en, og jeg opplevde også å komme i gang, så hadde Gud sagt til meg i gang til et annet ektepar. Kona skulle ha hjelp til morgenen sin. Til kona måtte ha hjelp, for man klarte ikke det. Og så skulle vi jo, og så sa din hellige ånd til meg, her bor det kristne. Og det kjente jo meg en gang, da var han formann i Gideon. Ja, ja. Så det er mange sånne pussige opplevelser jeg har hatt. Men hun første der, hun fikk jo fred med Gud. Sikkert. Aril, du har en sang til. Ja, da skal jeg sang din sang, så jeg fikk, hvordan er du her? Her var den er veldig sterk. Og der ønsker jeg også å fortelle en liten en historie til for. Det er for den er vi var på Gavelstad. Jeg kjenner vel du til Hans. Ja. Og det var noen herlige møter. Og så sier jo Else blant annet på en lørdag, for det her var på en lørdag. Aril, jeg tror vi må reise hjem. Nei, sier du det? Og så tenkte jeg, jeg må jo følge kona mi. Vi må jo bare... Jeg synes vi hadde fått mye, men jeg var ikke helt verdig. Vi hørte på mange flotte forkynnere. Og så kom jeg hjem. Vi la oss... Og det var også en søndag. Det står Bjørnmiddagen 4.7.2021. Da opplevde jeg noe rart på morgenen, jeg tar gitaren som sagt, og plutselig så sa jeg til henne, jeg må gå for meg selv. Jeg har hørt den før, tror jeg. Da Jesus døde på korset for meg, da brøt Guds herlighet fram. Det var blott av nåde den hele vei, da seieren har kommet til meg. I kraft av den nåde som Herren meg ga, så blir jeg så fattig delig glad. Tenk jeg som en synder i smått og i stor er renset i Guds namn då. Og tenk at han kommer
ser meg igjen i landet med himmels fred. Hva skal jeg få synge den nyeste sang om lammet i frelserens går? Ja, da skal jeg få synge den nyeste sang om lammet i frelserens går. Så fint, Arild. Men du, du tar like godt en sang til, du. Da gjør vi det slik at vi skal selvfølgelig stå på her frem til pause, og så vil vi promotere bønnens time etter pausa. Men først litt mer sang, og så samtale etterpå. Denne kom helt plutselig til meg. Det var ikke hverken... Det kom som en stille susen, for å si det på den måten. Og det er en Jesu æresang. Ja. Alt dreier seg om Jesus. Ja. Jeg opplevde virkelig det som står i Bibelen, i Korinterne. Det var det som ingenting var han utvalgte. Amen. Jesus, jeg gir deg all ære for at du frelste min sjel. Lovsangens toner de høres, og englene jubler med. Gi meg din fylde, Herre, i den vi rikelig må, så jeg kan tjene og leve ut av den kraften jeg får. Bibelens ord kan fortelle at kommer igjen, da du skal hente de kjære som du har vunnet her. Da er vi hjemme for evig, smerter og sang er forbi. Sangen om lammet vi synger, endelig er vi fri. Ja, sangen om lammet vi synger, endelig er, ja, endelig er vi fri. Ja, det var så fint. Hva betyr sangen for deg og for dere, du og Else? Ja, det må jeg si at det betyr alt. Og det er jo en ny epoke for meg, for vi har syngt masse i lag i Else. Ja. Så det at ikke jeg synger med hos, for hun har jo problemer med hjertet. Og, ja. For når, du skjønner, når jeg... Første tid vi reist, så spiller ikke jeg gitar. Nei. Jeg kunne ikke spille, for det var liksom min kjære mor som var med oss. Vi var jo sånn at vi var jo, bodde jo på lokalene i leilighet, så vi var jo fri. Så det var hun litt med, for hun var jo enka. Ja. Men så skjedde noe i livet med at det var masse dytting fra Else, at nå må du lære å spille. Jeg har jo mye å lære selvfølgelig, men jeg klarer meg nå. Ja, ja. Så sangen, han betyr alt for meg. Og det er jo den siste tiden at jeg begynner å få sanger. Det er jo ikke opplevd sånn på den måten. Nei. Så det er jo et stort takk i emnet. Det er jo som en skatt, bare det. Ja. Sangen kan løfte. Ja. Jeg bruker å si det at sangen har ingen fiende. Nei, det er sant, Arild.
Når det gjelder forkynnelsen av evangelistgjerningen, hva er det som ligger mest på hjertet ditt og viktig å få formidlet? Ja, det er så mange ting. Det største av alt er at folk må bli frelst. Men ja, folk, de må bli ferdig med seg selv. De må få oppleve friheten med Jesus. Ja. Mange, de vil så gjerne, men det har så mye, jeg tror mange har frykt, menneskefrykt, og de svøper. De er selvfølgelig de frelst, men det er så mye mer å få. Nettopp. Det er så mye mer å få. Derfor så må vi være frimodige, og jeg vil oppmuntre pastorer, forkynnere, få budskap som setter menneskene i frihet. Ja. Få oppleve. Og jeg vet ikke om jeg kan få dele et ord. Ja, ja. Vi har litt tid. Du skal, men du kan ta det rett etter når vi går inn i bønns time. Vi begynner med det. Ja. For det mener at for det står jo at til frihet har Kristus frigjort oss. Ja. Og det er mange som vi har vært frelst i mange år, men vi skal ikke parkere. Nei. Så det er mange også det som ligger også med på hjertet, det er at ekte parer som er frelst, ja, de må be sammen. Ja. Men det er mange som ikke gjør det. Nei. Det blir det mye sånn rundt dette her, men i hvert fall så er evangelium, det er en frigjørende kraft hvis vi vil ha tak i ordet. Amen. Ja. Det er mange som lengter i dag, ja, Aril, etter mening med livet i en sånn en urolig situasjon. Det er det. Og den koronaen har jo ikke gjort noe bedre. Nei. Tvert om. Ja. Og derfor så er det jo vi som er kristne, som er frelst, som har løsningen. Amen. Vi skal gå inn, du og jeg, sammen inn i bønnens time. Men det gjelder bare å følge med. Så er vi tilbake, så tar vi bønneemner som har kommet. Ari skal starte med å dele et Guds ord først.